I went by your house, what a big mistake. Vil du unngå at dine videoer og livesendinger blir blokkert fra sosiale plattformer på grunn av at musikken bryter opphavsrett? Gjør som Alternativ Media og valg trygt blant over 35 000 låter og lydspor fra Epidemic Sound. Om du benytter deg av linken som du finner I beskrivelsen av denne sendingen eller videoen, får du den første måneden gratis.